2014 har vært et fantastisk filmår. Det har vært mange gode filmer ute, og jeg kan ikke annet enn glede meg til 2015. Men, der har vært selvfølgelig filmer som har vært mindre bra, og kanskje vært, rett og slett mildt sagt, drittfilmer, etter min mening. Her er min topp 5 år filmer jeg absolutt ikke synes fungerte bra i 2014. På nummer 5 så kommer Divergent. Dette var en film som jeg ikke hadde hørt spesielt mye om, eller hadde null kunnskap om. Det er basert på en novella, en serie, der skal vel komme oppfølger, sier de. Men jeg synes at filmen var veldig, veldig kjedelig. Det var ingenting jeg brydde meg om i filmen. Det ble en liten sånn Hunger Games-kopi på mange måter, og det var spesielt egentlig ingenting som fungerte i filmen for min del. Veldig kjedelig, uengasjert karakter jeg ga, mildt sagt effi. Alt i alt så var det ikke en bra film, etter min mening. På nummer 4, Teenage Mutant Ninja Turtles. Dette er vel en sånn prakteksemplar på KA4. De kan reboote en serie på, og ikke gi deg noen ting som helst. Selv om det visuelle var strengt tatt ganske bra, og det er morsomt å se Turtles-gjengen komme tilbake på lerretet, så fungerer det ikke så veldig bra. Produsenten Michael Bay er ikke akkurat med på å gjøre ting bedre når du har litt av hans fortid med andre filmer. Samtidig som at du har fått Megan Fox med, som igjen heller ikke er akkurat et prakteksemplar av skuespillere. Jeg synes det er klisjéfullt, og ja, filmens tone, alt var egentlig bare mildt sagt kjedelig. Jeg synes det var kjedelig å se på den, det var ingenting som engasjerte meg i det hele tatt. Så for meg så var Teenage Mutant Ninja Turtles bortkastet tid. På nummer 3, A Thousand Ways to Die in the West. Hva skjedde her? Hva skjedde? Eller hva skjedde? Du har en grei historie, du har absolutt brukbare skuespillere, men du greier å fucka det til. Det var ikke spesielt morsomt, det var ikke spesielt originalt. Det ble skikkelig cheesy og flaut. Enkelte småting som fungerte, men wow. I forhold til traileren og teaseren du ga oss, så var absolutt dette en film som jeg ble rett og slett skuffet av, for det så utgangspunktet virket veldig bra, men wow, de gikk langt for denne. Absolutt drit, spør du meg. På nummer 2, E. Frankenstein. Yes, E. Frankenstein. iPhone, Apple, hæ? Nei. Veldig, veldig kjedelig film. Masse effekter. Wow, overalt. Skaperen bak Underworld-serien. Og det er ikke tvil om at de har latt inspirasjonen litt ifra de filmene komme her til. Men wow, for et kaos. Det ga ikke mening. Hvis det var noen som forstod den filmen helt og følte, wow, her var det engasjementet med helten vår. Nei, glem det. E. Frankenstein, fail. Nummer 1. Transformers 4, Age of Extinction. Wow, du redder å fucka det til enda mer, Michael Bay. Det er helt fantastisk. Jeg hadde håp om at denne filmen skulle liksom være et lite vendepunkt for Transformers-serien. Den første Transformers-filmen synes jeg personlig er en underholdende og fungerende film, og jeg koser meg. Jeg har sett den mange ganger. Utenfor det så daler det bare veldig langt ned. Og fireren er ingenting unntak. Til og med når du har fått med en kvalitetsskuespiller som Mark Wahlberg, så har du greid å fucka det til med å lage et forferdelig kjipt og repeterende manus. Hvis du sette Transformers 2, 3 og 4 sammen, jo, vet du hva, det er akkurat den samme filmen. De tør ikke gå ut forbi boksen en plass til, og det er cheesy, og det er kjedelig, og det er stereotypiske roboter som gjør narr av hverandre. Og til og med Dinobots! 5 minutter!
5 minutter med Dinobots. Mm. Bro. Jeg håper for Transformers en del. For da kommer en femmer. Tro meg det kommer en femmer. Så lenge ting i Hollywood tjener penger, så kommer det oppfølger. Det er helt normalt. Men jeg håper for Transformers en del at de kicker ut Michael Bay og gir oss en regissør som tør å gå litt nye veier. For det at det eneste som jeg ikke kan rakke ned på Transformers-serien, som de absolutt skal ha, det er effektene. Wow. Det ser bra ut. Det er tøft. Det er roboter som slåss. Det er, liksom, det er kult, men det er ikke vits å ha en robotorgi i mange timer, for det blir leie. Det blir mettet av det. Så 2016-2017, jeg vet ikke, Transformers 5, et eller annet, får det til å fungere. Og Michael Bay, begynner å lage film. Du har lagt bra filmer. Du har lagt The Rock, du har lagt Armageddon, du har nylig lagt Pain and Gain, som ikke så alt for verst film. Yes, det var mine topp 5 av filmer i 2014 som jeg ikke likte. Jeg har ikke sett alle filmer, så det er helt sikkert andre filmer som er verre. Men det er dette jeg har sett, og det er det jeg synes har gitt mest oppmerksomhet på det negative. Jeg kommer til å komme med en topp 10-lista på mine favorittfilmer i 2014, men jeg har et par filmer jeg vil se først før jeg lager komplett. Så ses vi selvfølgelig til neste film.